Takk, president. Mye går bra i Norge. Den økonomiske veksten tar seg opp, og det skapes flere nye jobber. Ungene lærer mer, helsekøen går ned, det bygges veier og jernbane, det satses mye på utdanning og forskning, virkemidler settes inn for å stimulere til gründerskap, nye ideer blir til produkter og tjenester som skaper jobber, som igjen støtter opp under velferdssamfunnets bærekraft og bidrar til å nå klimamålene. Tallenes tale er klar. Og det er ganske underlig å sitte og høre på opposisjonens svartmaling av dette. Det er nesten sånn at jeg blir litt lei meg på vegne av alle de gode resultatene som skapes. Og president, landbruket er ikke noe unntak. Vi ser en ny optimisme i næringen. Færre gårdsbruk legges ned. Med denne regjeringen så er trenden med nedbygging av matjord snudd. Investeringslysten er stor. Og flere unge mennesker ser en fremtid i landbruket. Det er bra. Norsk landbruk er viktig. Først og fremst for å produsere mat, men også for annen næringsvirksomhet. Bosetting, kulturlandskap, helse og turisme. Vi har også en stor og viktig næringsmiddelindustri som er avhengig av gode råvarer. Og president, Norge har en av verdens beste matproduksjoner, med lite antibiotikabruk og sprøytemidler og jevnt over god dyrevelferd. Det sikrer oss ren og trygg mat, og det gir norsk matproduksjon et godt omdømme som kommer næringen til gode både i inn- og utland. Mattrygghet og dyrevelferd er områder som denne regjeringen har høyt fokus på. Og her vil jeg gi ros til Norges Bondelag, som har vedtatt en nullvisjon for dårlig dyrevelferd, hvor det blant annet heter at brudd på regelverket er helt uakseptabelt, og at et samlet landbruk skal ta ansvar for god dyrevelferd. Landbruket vil også bidra til at Norge skal oppfylle sine internasjonale klimaforpliktelser. President, denne sommeren har vært tøff for mange bønder. Den verste tørken på 100 år rammer store deler av næringen. Stor mangel på fôr ga frykt for en vinter uten mat til dyrene. Heldigvis ble siste del av sommeren noe bedre da regnet endelig kom. Og regjeringen og statsråden skal ha ros for å ha vært tett på sammen med organisasjonene og satt inn nødvendige tiltak for å avhjelpe situasjonen. President, i løpet av denne sommeren så har jeg hatt gleden av å besøke mange bønder, både i Rogaland og i Agder. Og jeg er imponert over hvordan de har taklet den vanskelige situasjonen. Og her vil jeg spesielt trekke fram Henning Kolnes fra Lista i Vest-Agder, som tok meg med på kjøretur i det vanligvis så flotte grønne Lista-landskapet, som i sommer var helt avsvidd. Det var rett og slett et sørgelig syn. Men det som imponerte meg med Henning, var hvor offensiv han var for å skaffe seg fôr, og den spesielle omtanken han hadde for de unge bøndene som nylig hadde kommet inn i næringen. Han er mentor i den nye ordningen som regjeringen har etablert, og gjør en strålende jobb der. Hos bøndene på Lista så var det ingen tvil om at tørken fikk fram solidariteten i næringen. Bøndene sto sammen og hjalp hverandre, og det var oppløftende å se. Men, president, det var en sak som opprørte meg, både hos Henning Kolnes på Lista, Jannike Nystøl på Lindesnes og Jan Skisland i Sogndalen. Det var det faktum at dyr døy på grunn av søppel i fôret. Det at folk kaster plast, metall og annet søppel langs veiene, dreper dyr. Dette fører til store lidelser for dyrene og økonomiske tap for bøndene. Vi tenker ofte på dette som et estetisk problem, men søppel dreper både husdyr og dyr i naturen, både i sjøen og på land. Og mange har sett bilder av valen som er full av plast, og nå ser vi også døde beitedyr på grunn av forsøpling. President, dette er en problemstilling som må tas på alvor. Først og fremst er det et personlig ansvar hos den enkelte som kaster søppel i dyrens matfat. Det må vi få slutt på. Og vi må jo se på om det er noe som kan gjøres fra politisk side. Og jeg har varslet statsråden om at det kommer et spørsmål om dette. Så, president, mye går som sagt bra både i landet og i landbruket. Vi har utfordringer som vi er godt i gang med å løse, og vi vil fortsette med å legge til rette for en bærekraftig og fremtidsrettet matproduksjon på små og store bruk i hele landet. Vi tror på den norske bonden.